Jeg har handlet litt forskjellig de siste årene. Jeg begynte med en minidumper, så jeg plutselig fant ut hva det brukte for. Litt ukjente med ved, og litt ukjente med den maskinen, så det var sånn produsert i Kina-maskin. Den maskinen den fungerte superbra til mitt bruk, men etter noen timer så røykte det en del. Og da tok jeg kontakt med ved og fikk nye med en gang. Fikk tilbud å komme med maskinen og få det fikset, men jeg tok delene med meg og fikset det selv. Jeg har ringt og spurt om litt forskjellig. Fått som regel svar at jeg blir sett over til mekaniker. Og fått snakket med mekaniker som har hatt peiling på maskinen og skrutt i maskinen. Og fått svar på det som jeg har ønsket. Så min erfaring med ved er at det har vært greit å få tak i folk som har kunnet svare på det jeg har lurt på. Og jeg har kjøpt en del deler via den nettbutikken som klikk og hent. Og de har fått melding at delene er der og hentet delene. Så jeg har aldri stått uten deler eller maskiner som ikke har fått brukt. Alt har fungert som forventet.